Velkommen til en ny roadtrip med den særdeles karismatiske gjengen i redaksjonen i Død. Der var det fartsnopp. Til og med Petter skjønte at det der var selvskritt og ljug. Anywho, vi er på veien igjen, og vi skal jo egentlig være på sjøen. Men nå ble det lite mellomværende. Vi har passert 17. mai, og som noen av dere kanskje har fått med dere, så gikk det dritt å ha den sigaretten på vannet i dag. Det hadde gått hvis ikke jeg fikk en brain fart og måtte ha big block. Ja, for brått. Det var jo bare tull å ta vare på den motoren som sto nedi der, og som var nyserva med kvittering. Det var helt i orden, ja. Ja, men det var en small block. Ja. Og de er jo litt lite. Ja. Gidder du med de fartstumpene her? Jeg filmer deg. Det ikke min slett av fartstumper her, da. Det Guds skyld. Ja, ja. Ja. Så det ble brå. Kjøpt en ekstra båt, faktisk. Med da en 502 Vigblock-motor i, den jo ikke akkurat ferdig servet, så derfor så ligger vi litt etter. Men det ikke det vi skal nå, Petter. Nå skal vi ut og gjøre noe annet. Ja, nei, nå tenkte vi at den båten ser så tamme ut, den helt hvit. Så det ser jo like kjedelig som et kjøleskap, så vi må få på noe dekor. Og nå har det seg sånn da, at jeg jo litt tilhenger av litt tidløse farger, så de farvene som kommer nå, de faktisk godkjent av leverandøren, og jeg har også fått lov å bruke logoer, og hvilke farver det kommer vi tilbake til. Så her det altså bare stay tuned, følg med på nok et eventyr med Petter og Håkon, gjør ting de burde latt være akkurat i dag. Ja. Vi fremme ved Jolla, og Petter står nå med siste finishen på litt grann røbbing. Den har vært vasket noen runder, fordi vi var jo, som seg hører og bør, så var vi ganske ivrig når vi kjørte røbbing på den der, for den var litt, skal vi kalle den litt matt, Petter? Den var ganske strukturert da, så den har vært havebåt i 15 år da, så oksideringen var såpass omfattende at båten ble smalere når vi var ferdige å polere den, eller røbben. Så ja, det var mye oksidering, så det var mye gelkott på når de støpte den, er jeg jævlig glad for, eller så måtte jeg Martin også. Men uansett, han begynner i hvert fall å se ganske skapelig ut. Nei, han veldig hvit. Ja, han veldig hvit, men han klar for dekor. Jeg lurer faktisk på om den der gjør ressursen her, altså. Ja, den burde ta det, da. Ja. Skal faktisk det var løsningen, skal ta. Vi gleder oss litt nå, Petter. Nei, ikke litt. Det gøy, altså. Dette blir... Du blir like dustet og gøy som de to dustene som skal opp i deg. Du kommer til å smile fra øre til øre. Ja, det blir helt ved hele veien der, fra utenfor til innenfor. Alt her blir utenfor. Vi skal gjøre vårt beste for å få panneruggen i nakken i hvert fall. Det ikke tvil. Petter i ferd med å pakke ut av bilen, og... Ja, nå forsvant Petter, men her står noe av dekkoren. Ja, det noe av det. Hva driver du med nå, Petter? Nei, nå det 28. eller 29. gangen jeg vasker den for sikkerhets skyld, bare for å passe på at dette sitter, for dette her skal gjøre over 50 knop, og det ganske fort. Og da kan det være at klistremerkene løsner hvis det ikke ordentlig preppa, så... Da det lurt å bruke salen oppfra, gjør det ikke det? Nei, ja, du kan vaske med det jo, men det finnes. Nå har jo... Vi har jo fått Avery-folie av Antalis, så... Tenkte vi skulle gjøre det med en jobb og gjøre det riktig og bruke riktige produkter hele veien, sånn at Avery-produktene gidder å sitte på. Og det, ja, det skal gå unna dette her, så da klistremerkene skal være med hele sommer. Så det Petter driver å gjøre nå at han bruker altså da surface cleaner og gnir over for å være sikker på at vi ikke har noe som helst støv som ligger i toppen. Eller fremmedlegg med ranoslag eller gammel polyskjøl, et eller annet, hva nå skal være det skal. Du skal vaske grundig før du dekorerer, sånn er det bare. Ja, da er vi ferdig med ene siden, Petter. Ja, jeg synes ikke det ble så verst. Jeg synes det ble ganske, ganske bra selv. Ja, og så kommer det da. Fordi hvis det noen som har lyst til å gjette på hva inspirasjonen er, så kan du se på farvene nå, så kan det hende at det kroner dette. Jeg tror det. Det er ikke helt umulig. Du skal ikke være så veldig motorinteressert før du kjenner igjen farvene. Vi er fornøyd. Vi er veldig fornøyd. Veldig bra.